Loaded. Loaded. On tour. I kulla. Oppklare en gang for alle. Kinnbarten min har ikke noe med Elvis å gjøre. Det vel mange som tror at jeg har kinnbarten fordi Elvis hadde det. Elvis har vært forbildet på mange områder, men han har ikke noe kinnbarten forbildet. Derimot det litt Kenny Hibbitt, dere husker den gamle Wolverhampton Terrieren, men mest av alt Vidar Sandbeck. Det fineste noen gang jeg skriver om meg, det var når jeg ga ut den første boka min, Feber. Da så det, ble nevnt, jeg ble sammenlignet litt grann med Vidar Sandbeck, og så stod det bak. Og på forfatterbildet ser for øvrig forfatteren ut som en ung Vidar Sandbeck. Det, mine damer og herrer, det er noe å ta til seg. I fjor så ble jeg da tildelt Vidar Sandbecks kulturpris, det var Vidar Sandbeck. Eller det er egentlig sånn dumt å si, da var det 100 år siden Vidar Sandbeck var født. Det var litt sånn rart. Det året han ville fylt 100, sier jeg liksom, det er noen sånne kulturpersonligheter. Det er svært sjeldent folk fyller 100 år. Oh,
är mer vackert än allt som en gång var. Set up.